Kommer du med håven? Jag måste ta och se. Ja. Thank you.
har nu han far fått montera kano, men så mor har fiskat och reja. Han måste ta en tur bort då. Hör det. Men jag har fått. Tar man och kasta också. Det är lite mer vind. Jag har inte kano ända, så det får vi pröva i eftermiddag. Ja, det är det. Fin den. Fin den. Den 21. juli starter vi på en lang vandretur vestover. Jeg skal prøve å lete opp et leirsted hvor jeg var for flere tiår siden, i forrige århundre. Vi var fire i lag som startet fra anleggsveien til Adamsfjordvassdraget. Vi parkerte bilen og gikk fra sørenden av Mukkejavri, der hvor brua krysser elva fra Derdnojavri. Derfra vandret vi østover. Min far Hans og mine gode venner Rune og Thor. På veien passerer jeg og Rigmor et flott vassdrag hvor vi prøver fiskelykke. Thank you.
det en fin fisk i morgen. Da vi nærmer oss det gamle leirstedet fra forrige århundre, så kjenner jeg igjen terrenget. Leiren vår lå lun til, gjemt imellom svære morenehauger med grus og stein. Det er vemodig å minnes fra så mange år tilbake. Jeg husker vi tok en lang vandretur sørover fra leiren. Det var i august, og vi fant myrer full av modne multebær. Jeg, Rune og Thor gikk med fiskeutstyret nedpakket, demontert. Så da vi ankom kulpen i Nirranjokka, tok pappa innersvingen på oss. Sluken dinglet fra stangen hans. Og før vi var klar til å fiske, fikk han to røye på rappen. Thor hadde oppgaven som håver. Etterpå var det helt slutt med bitte i Nirranjokka. Leiren her på Laksefjordvidda var siste gangen vi fire var sammen. Rune, Thor og Hans lever ikke lenger. Jeg leter fram tre steiner som jeg tar med meg for å legge på grava deres. For den som lever er det vanskelig å fullt ut ta innover seg hvor ekstremt sjelden tilstand man er i. Soloppgangen hver morgen over jorda i milliarder av år er opplevd av liv som er dødt eller ikke født. Men det hjelper å kjenne at du lever når hjertet banker fordi du vandrer med en tung sekk og føler vind og regn mot ansiktet og hører vind som rusker og sliter i teltduken din. Og å betrakte solnedgangen over vidda i din tid, og vite at nå er det du som ser alt det vakre, og har en drøm om den neste dagen i livet ditt.